Når man begynner å studere på et nytt sted, kan man fort føle seg litt alene. Men det er du ikke. Faktisk er det hundrevis av folk som er klare til å hjelpe akkurat deg. Sammen har mange gode tilbud til deg som student. Trenger du et sted å bo, har Sammen bolig for deg som vil bo alene, i par, i kollektiv, eller har barn og trenger litt større plass. Boligene er i nærheten av de fleste studiesteder og egne vaktmestere som sørger for at alt er på stell. På de fleste campuser finner du både kaféer og kaffebarer. Det kan fort bli ditt nye stamsted, for sammen kan du spise alle måltider. De har ekstra gode priser til alle studenter, og en veldig god kaffeavtale som gjør at du kan drikke så mye kaffe og te du bare vil. Tro meg, det kommer godt med. På Sammen sine treningssentre kan du holde deg i form av alt fra styrke, yoga, sykkel, dans, til klatring, svømming og squash. Er du medlem, kan du trene så mye du vil på alle sentrene og bruke klatreveggene og bassenget uten at det koster noe ekstra. Studietiden er for det meste helt fantastisk, men det kan komme perioder man ikke har det like bra. I Sammen har de dyktige rådgivere og psykologer som kan hjelpe deg. Alle tjenestene de er gratis. Hei! Der har Sammen et eget tannlegekontor med profesjonelle tannleger, hvor du får behandling til studentpris. Som student får du også legetime på dagen dersom du har et akutt problem. Vi kan også hjelpe deg å finne en ny fastlege mens du studerer. Sammen samarbeider også med en helsestasjon som fokuserer på seksuell helse hos unge i Bergen. Her kan du bl.a. teste deg for kjønnssykdommer eller få resept på prevensjon. Dropper du prevensjon, kan du få barn. Har du barn eller får det i løpet av studietiden, har Sammen barnehager med høy pedagogisk kvalitet, hvor barna har det trygt og godt. Ikke sant? Ja. Er du usikker på studievalget eller trenger hjelp til å skrive CV eller jobbsøknad, har Sammen et eget karrieresenter. Vi kan hjelpe deg et godt stykke nærmere drømmejobben. Har du noen spørsmål, så finner du oss på sosiale medier. Kos deg med studietiden her i verdens beste by, og husk, vi er her sammen med deg. Og der var karrieren din som student i gang. Men du har jo hatt en lang karriere allerede. Du har vært barnehagebarn, du har vært skoleelev, kanskje har du vært i Forsvaret, kanskje har du studert allerede. Du har sikkert vært arbeidstaker, og kanskje har du til og med vært selvstendig næringsdrivende. I løpet av karrieren din har du lært, utviklet deg, valgt retning flere ganger, sjekket ut hvilke muligheter du har videre, og taklet overganger og endringer. Nå er du i en ny overgang. Mange små og store valg har ført deg dit du er akkurat nå. Nå når du skal begynne på akkurat dette studiet. Jeg heter Ingvild, og jeg jobber som karriereveileder i Sammen Karriere. Velkommen til denne lille introduksjonen til karriereveiledning. Karrieren din påvirkes av valgene du tar, men også av tilfeldigheter og hendelser du ikke har kontroll over. Det kan være både morsomt og lærerikt, men av og til kan du havne i en situasjon der alt snur, at veien videre blir uklar, og du mister oversikt over mulighetene og vet ikke hva du skal gjøre videre. Da kan karriereveiledning bidra. Gjennom samtaler kan dere finne ut av hva du kan og hva du vil, hvilke muligheter som finnes for deg i arbeidslivet, hva du kan trives med og hva du må gjøre for å komme deg videre. Alle trenger vi å føle at vi er en del av noe, at vi utgjør en forskjell. Karriereveiledning bidrar på veien. Du som ser på skal i gang med et nytt studie. Selv om du vet litt om det på forhånd, er det mye du ikke vet. Hvis du tenker, hva hvis jeg har valgt feil, er det helt forståelig. Å tvile på valg av studie er vanlig. Men jeg vil påstå at det ikke går an å gjøre feil. I stedet gjør du deg noen erfaringer. For det første får du kjennskap til et nytt kunnskapsfelt. Det tar du med deg videre, enten du fullfører en grad eller ikke. Men ikke minst lærer du noe om deg selv. Hva er det som kjennes feil? Hva gjør det med deg? Og hva får du lyst til å gjøre i stedet? Hvis du går med en følelse av at du har valgt feil, hva kan vi tilby? Hvert år kommer det mange førsteårsstudenter til oss for å snakke med en nøytral person om studievalg.
Vi kan hjelpe deg med å kartlegge og sortere tanker og følelser, oppdage hvilke muligheter du har, og se på hva du kan gjøre for å fortsette studiet du begynte på, eller bytte til noe annet. Så kan det like gjerne skje at du tenker, hva hvis jeg har valgt riktig? Det er nemlig også helt vanlig å tenke. Mange studenter trives godt på studiet sitt og føler at de har valgt rett. Hvis det gjelder deg, kan det være lurt å tenke på hva du vil ha ut av studiet, utover det rent faglige. Vil du forsøke å ta deg en relevant deltidsjobb, ta verv i fagutvalg, dra på utveksling, eller få kontakter i den bransjen som du etter hvert vil søke jobb i? Hva kan vi tilby når du har en følelse av at du har valgt rett? Karriereveiledning kan gi utsikt og innsikt. Utsikt handler om å bli bevisst på de mulighetene som finnes i arbeidslivet. Innsikt er å bli bevisst på egne styrker og ønsker. Vi kan hjelpe deg med å kartlegge kompetansen din, formulere den, formidle den. Og så kan vi hjelpe deg med overgangen til arbeidslivet når den tiden kommer. Vi holder kurs og workshops som annonseres på nettsiden. Alle tilbudene våre er gratis. Vi er her for deg gjennom hele din studentkarriere. Til deg som er ny student, føler du deg av og til ikke god nok? Det er helt normalt. Er ikke det rart at tanker om det som kan skje, av og til kan gjøre det like urolig som om det faktisk skjer? Ja, tenk om du ikke får venner, eller tenker at en kanskje ikke klarer studiet man har startet på. Tunge tanker, eller bekymringstanker, eller kvernetanker, det er helt vanlig, men kan kjennes som veldig plagsomt. Velkommen til vårt lille foredrag om psykisk helse. Vi håper å kunne gi deg noen knagger til å henge bekymring og uro på, og også hjelpe til med å ufarliggjøre tanker litt. For alle har vi en psykisk helse. Og vårt poeng her er at det er viktig å tenke på vår helse som noe som må tas vare på. Ditt psykologiske immunforsvar kan trenes og styrkes, akkurat som vi må ta vare på kroppen vår. Men hva menes egentlig med psykisk helse? Det er mange måter å definere psykisk helse på. Verdens helseorganisasjon definerer psykisk helse som en tilstand av velvære der individet realiserer sine muligheter, kan håndtere livets normale stress, kan arbeide på en fruktbar og produktiv måte og ha mulighet til å bidra for samfunnet. Eller vi kan si det litt enklere. Psykisk helse handler om hvordan vi greier å håndtere det som oppstår i hverdagen. Psykisk helse er en beskrivelse av vårt indre liv. Å ha en god psykisk helse er mer enn fravær av psykiske vansker eller lidelse. Psykisk helse brukes sjelden når vi skal beskrive de gode sidene ved livet. Det brukes mest når vi opplever vanskeligheter og vonde følelser. Derfor forveksles det ofte med uhelse, men ingen har det bra hele tiden. Og du kan fint ha en god psykisk helse, selv når livet er vanskelig. Livet er en berg-og-dalbane. En berg-og-dalbane ville ikke vært noe gøy om den hele tiden gikk oppover. Det er nedturene i livet som gjør oppturene bra. Det bare kjennes ikke helt slik når det går nedover. Det er helt vanlig å bli lei seg dersom bestevennen din flytter. Dette er ikke det samme som at du er deprimert eller har dårlig psykisk helse. Det er også helt vanlig å være engstelig og grue seg uten at det betyr at du har angst. Fordi livet går opp og ned, vil også følelsene våre gå litt opp og ned. Det er helt normalt og faktisk ganske viktig. Disse opp- og nedturene hjelper deg til å bli kjent med deg selv, og du får erfaringer du kan lære av og ta med deg videre i livet. En god psykisk helse handler om trivsel og glede i hverdagen, og å kunne takle vanlig motgang og stress i livet. Det handler også om å be om hjelp når du trenger det. Noen ganger kan stresset eller motgangen bli så overveldende at følelsene tar overhånd, og overskygger andre ting som er viktig for deg. Da kan det være lurt å snakke med noen om det. Det som er en stor utfordring for deg, trenger ikke å være det for andre. Slik er vi forskjellige. Ved å snakke sammen kan dere kanskje hjelpe hverandre, med hvordan dere kan takle det som oppleves vanskelig. Det å forstå sitt problem, det er ikke det samme som å løse sitt problem. Og for å skape endring, så må du jobbe for endringen i praksis. Og her er du din viktigste ressurs.
Lær deg å gjenkjenne vanskelige tanker, eller som vi pleier å kalle det, tankevirus. Og lær deg å kjenne etter hva som kan trigge eller fremkalle stress eller uro i deg. Vandrer tankene dine mye tilbake igjen til fortid eller inn i fremtid? Kan du kjenne på stress i kroppen? Unnviker du situasjoner eller aktiviteter som er bra for deg? Tankevirus, akkurat som virus i kroppen, er eksperter på å tilkalle seg oppmerksomhet. De er som bittesmå reality-kjendiser som ønsker å være i din spotlight og fylle hodet ditt med mer negativ informasjon, mens nøytral og mer positiv informasjon skvises ut. Og dette kan ofte være roten til ubehag i kropp og i følelser. Og her kan veien bli kort til å forbli i et kronisk alarmberedskap, hvor vi blir mindre fleksible, vi blir dårligere beslutningstagere, og vi blir også mindre produktive. Så, dette krever at vi evner til å sortere, prioritere og sette ned tempoet. Det handler rett og slett om å evne å sette grenser for seg selv og justere egne forventninger. Ta et steg tilbake og løft blikket i en ellers travel hverdag. For hvis du er på høygir hele tiden, så er det fort å miste perspektiv, og det er fort å miste egenivaretagelsen. Så ta pauser og logg av mentalt, sånn at du bedre verner om dine mentale ressurser. Det hjelper å bare spørre seg selv innimellom, trenger jeg den tanken? Hjelper den tanken meg? Eller hva trenger jeg nå? Husk også at det finnes flere måter å forstå situasjoner som oppstår på. Minn deg selv på at det også å akseptere utfordringer ved å bruke nysgjerrigheten din, kan også være med på å dempe frykt og den bekymringsfølelsen. Innarbeid gode rutiner. Legg stor verdi i de små ting. Kom deg opp om morgenen. Ha fokus på et godt kosthold og vær i fysisk aktivitet. Dette vet vi er med på å skape trygghet, skape forutsigbarhet, og også være med på å bygge en kropp som fungerer i studiehverdagen. Snakk med noen. Vi vet at åpenhet virker. Bry deg, involver andre og inviter en ekstra. Å snakke om livet, det skaper fellesskapsfølelse. Å bry seg om andre, ta kontakt, og det å tørre å gå litt nærmere, det er med og er et felles ansvar, men er også med på å bygge et godt studiemiljø. Til slutt, husk at studietiden, det handler om så mye mer enn bare å få karakterer. Det handler også om å bygge din personlige karakter. På studietiden skal du forberede deg til arbeidslivet, samtidig som du også skal gjøre og vokse på erfaringer utenfor lesesal og auditorium. Det er med på å gjøre deg mer ansettbar og trygg i deg selv. Vi i Sammen Psykisk Helse har en stor bredde i vårt tilbud til studenter, og våre rådgivere og psykologer møter deg på dine behov for å sortere, kartlegge og finne løsninger. Sliter du for eksempel med studiemestring, konsentrasjon? Er du syk og trenger informasjon om dine rettigheter? Er du den studenten som kjenner på en del stress eller uro, eller strever med vanskelige relasjoner? Da kan vi tilby samtaler, og det er gratis for studenter. Vi tilbyr også kurs og grupper innenfor blant annet stressmestring, det kan være tankevirus, søvn, eksamensangst, mindfulness, eller ta ordet for å nevne noe. Du trenger ingen henvisning for å ta kontakt med en av våre erfarne psykologer som behandler helseplager som angst, depresjon, spiseforstyrrelse eller traumer for å nevne noe. Se mer på våre nettsider hvis du lurer på noe, eller ta kontakt hvis du har spørsmål. Så kjære student, lykke til med studietiden. Og husk at vi er her om du trenger oss.